opp fra de døde. Gud gjennom kirken forplikter oss til å helliggjøre søndagen ved å delta i nattverden og ved å være reflektert i bønn så langt det mulig. Søndagsoverholdelse oppfyller den indre loven som beskrevet, som innskrevet i menneskets hjerte for å gjøre Gud synlig og offentlig tilbedelse som et tegn på radikal avhengighet av Gud og som takknemlighet for alle velsignelsene vi har mottatt. Dette er hva katekismen forteller oss. Feiringen av søndagen overholder det moralske bud som innskrevet av naturen i menneskets hjerte, for å gi Gud en ytre, synlig, offentlig og regelmessig tilbedelse som et tegn på hans universelle velgjørelse for alle. Legg merke til hvordan denne forpliktelsen kommer gjennom kirken og ikke gjennom Bibelen. Igjen kommer Jesu ord til tankene, men de dyrker meg forgjeves i det de kommer med lærdommer som menneskebud. Legg også merke til hvordan søndagsoverholdelse identifisert som et tegn. Bibelen derimot snakker om den syvende dags sabbat som en tegn på lojalitet og helliggjørelse. Og vi kan lese i Esekiel 20:12. Og jeg ga dem også mine sabbater for å være tegn mellom dem og meg, for at de skulle vite at jeg er Herren som helliger dem. Så Guds spesielle tegn på hans autoritet som skaperen er den syvende dags sabbat. I Åpenbaringen 1:10 så kan vi lese: «Jeg var i ånden på Herrens dag, og han sa til dem, sabbaten ble til for menneskets skyld, og ikke menneske for sabbaten. Derfor er menneskesønnen også sabbatens herre.» Men hva hevder den romersk-katolske kirke er et merke på deres religiøse makt og autoritet? De sier det direkte ut selv at søndag er vårt autoritetsmerke. Kirken er over Bibelen, og denne overføringen av sabbatsoverholdelse er et bevis på det faktum. Selvfølgelig hevder den katolske kirke at endringen fra sabbat til søndag er hennes handling, og handlingen er et tegn på hennes kirkelige autoritet i religiøse ting. Med andre ord sies det at det burde blitt satt en lov som sier at man må tilbe på søndag. Og det sier med andre ord at de ønsker å innføre en nasjonal søndagslov. Så dyrets merke, søndagens hellighet, en falsk sabbat, vil bli håndhevet i nær fremtid. Og før eller senere vil det bli satt med lov. Ved å respektere religionsfriheten og alles felles beste, bør kristne søke anerkjennelse av søndagen og kirkens helligdager som lovlige høytider. Visste dere at paven oppfordrer verden til å ha søndagshvile for å bidra til å bekjempe klimaendringene? Søndag, som den jødiske sabbaten, er ment å være en dag som helbreder vårt forhold til Gud, med oss selv, med andre og med verden. Hvile åpner øynene våre for det større bildet og gir oss fornyet følsomhet for andres rettigheter. Og derfor kaster hviledagen, sentrert om nattverden, sitt lys over hele uken og motiverer oss til større omtanke for naturen og de fattige. Så paven sier at søndagsloven og søndagshvilen vil hjelpe miljøet, fordi det vil motivere folk til å ønske å ta vare på naturen og de fattige. Pave Frans fremmer en felles dag til vårt felles beste og til det beste for vårt felles hjem. Dagen kommer snart, da lovene fra myndighetene vil håndheve overholdelse av søndagen, og ikke bare tillate det slik det er i dag. Søndag vil virkelig være en Guds dag når dette skjer.
Det vil bli anerkjent som en sosial rettighet og nytes av alle samfunnsklasser for utøvelse av deres religiøse plikter og utøvelse av veldedighetsverk. Menigheten vil være glad når dette finner sted. Pave Johannes den... Hva blir det? 13. 23. Så det som kommer til å skje veldig snart er at Høyesterett vil gi mandat til en hviledag på søndag. De vil utsette en nasjonal søndagslov, og så kommer resten av verden til å følge hennes eksempel. Akkurat slik som profetiene forteller oss. Ånden av likegyldighet har spredt seg i verden, også når det gjelder spørsmål om hvilken dag man skal tilbe. Det andre dyret i Åpenbaringen 13 kan vi lese fra Åpenbaringen 13, 11-12, at det er USA. Og jeg så et annet dyr stige opp av jorden. Det hadde to horn, like som et lam, men talte som en drage. Det bruker hele det første dyrets makt for dets øyne, og det gjør slik at jorden og de som bor på den tilber det første dyret, det som fikk sitt dødelige sår lekt. En slags falsk tilbedelse som kom fra den romersk-katolske kirke kommer til å bli håndhevet først i USA og til slutt over hele verden. Amerikas forente stater er basert på religiøs og politisk frihet, så spørsmålet er om det vil oppstå en religiøs forfølgelse i Amerika i nær fremtid. Og jeg så et av dyrets hoder, like som såret til døden. Men det dødelige såret ble lekt, og all jorden undret seg og fulgte etter dyret. En stor del av PR-kampanjen til den romersk-katolske kirke er å søke å gjenvinne global innflytelse og autoritet. Alle amerikanere vil gjøre klokt i å begjære presidenten en federal lov, grunnloven om nødvendig, for å gjenopprette sabbaten, som betyr søndag her, som en nasjonal hviledag. Bibelen er tydelig, som vi har sett, at den syvende sabbat er et tegn eller seil på vår lojalitet til Gud, som vi kan lese i Esekiel 20. Men Åpenbaringsboken snakker om et annet tegn, et merke som vil bli håndhevet av denne verdens regjeringer på befaling av dyret, som både Bibelen og historien identifiserer som det romerske pavedømmet. Det utvirker at det blir gitt alle små og store, rike og fattige, frie og treller, et merke på sin høyre hånd eller på sin panne. Guds seil er gitt bare i pannen, fordi Gud bare ønsker tjenesten av fritt valg, av sann kjærlighet. Den som vil, la ham ta livets vann gratis. Bibelen er Guds gave til oss mennesker. Og i den aller siste tid før Jesus kommer tilbake, vil vi bli satt i en situasjon hvor andre forsøker å forvrenge sannheten, og vi blir satt på et valg. Derfor er det så viktig å bli kjent med innholdet i Guds ord, slik at vi blir i stand til å skille på sannhet og løgn. Du har et valg. Enten kan du velge Guds ord, eller så kan du velge menneskets bud og kirkens tradisjoner. Du husker sikkert da Jesus ble fristet i ødemarken. Tre ganger ga han det samme svaret til fristelsene. Det er skrevet, det er skrevet, det er skrevet. Så det er på tide for oss å elske Guds ord, verne om Guds ord og gå etter Guds ord. Fordi Jesus døde for våre synder i henhold til Guds ord. Jesus går i forbønn for oss etter Guds ord. Og Jesus kommer snart tilbake for å frigjøre oss i henhold til Guds ord. Pris Gud. Du og jeg kan verne om Guds ord
og vi kan elske hans løfter. Husk at Jesus sa, «Hvis du elsker meg, hold budene mine.» Dette inkluderer også den 7. dags sabbat. Hvis du er enig med meg på dette punktet, så la oss reise oss sammen i det jeg ønsker å avslutte dagens tale med en appell. Hvis du har et ønske om å tro på sannheten, om at Jesus Kristus var villig til å dø for dine synder, og at han gjerne vil frigjøre deg fra det du går og bærer på, så er tiden inne for å åpne hjertets dør i dag og ta et skritt i tro. Dere skal kjenne sannheten, og sannheten skal frigjøre dere. La oss reise oss og avslutte med en bønn. Kjære himmelske far, vi har kommet så langt i verdens historie at i mange tilfeller så virker det gale å være rett. Alt er snudd på hodet, og vi har kommet i en tilstand av likegyldighet, og jeg ber om din Hellige Ånd, sånn at du leder oss tilbake til din nærhet, og hjelper oss å åpne øynene våre, sånn at vi kan se de sannhetene du har gitt oss. Og jeg ber deg om at du fyller oss med din Hellige Ånd, og hjelper oss å rense hjertene våre, og gi oss innsikt, sånn at vi kan leve til ditt ord og være et godt eksempel for de mennesker rundt oss. Vi trenger virkelig å forstå alvoret i situasjonen vi lever i, og at en dag er det for sent å vende om. Må det hjelpe oss å lede oss tilbake på sporet når vi går feil. Jeg ber om at du gir oss den visdommen vi trenger for å vandre i denne mørke verden. Du har bedt oss om å være lys, Jesus, og jeg ber om at du tenner lampene våre og hjelper oss å passe på sånn at vi har olje i lampene også. Må det hjelpe oss å få en iver etter å granske ditt ord, våkne opp og virkelig på en måte arbeide for deg, Jesus. Må det hjelpe oss å bruke de egenskapene og ressursene du har gitt oss på en effektiv måte. Og jeg ber om at du velsigner denne sabbatsdagen. Hjelper oss å vise nåde og kjærlighet og barmhjertighet til hverandre. Og hjelper oss å komme sammen og vise hvilket fellesskap du ønsker at vi skal ha, Jesus. Jeg takker deg, jeg ber deg, Jesus, nå. Amen.